Missing someone, love with all your heart. Ja, det kan man ju se om det här har något gott. Så paprika, kremost, sån där basil, all butter basil, kryddre och salami. Ja, det är nog grej. Fräscht. Shalom. Nu har klockan blivit 3, ändring i planerna. Vi ska till Rebecca, för Rebecca har blivit min nabo. Hvis ikke du visste det, så hun flyttet liksom, eller nabo, det 4 minutter å gå. Nå sluttet det akkurat å regne, så jeg tror kanskje jeg rekker det akkurat. Hvis jeg sa! Men vi skal i hvert fall til Rebecca og hjelpe henne å sortere ut litt klær som ikke hun trenger mer. Fordi hun flyttet bare hit uten å gå gjennom klær. Det går ikke an. That's the assignment for today. Hun har koldt bord. Nytt spisebord og alt Rebecca har vært til. Menyen er skinkost med ostebriks. Det er faktisk helt fantastisk. Det er bacon. Og Rebecca, hun lever på snus. Og så kanskje litt kjeks. 2 kjeks fikk vi lov til å ta Milda i dag. Det er veldig snilt i forhold til deg. Da var jeg deg til vanlig. Jeg vet. Skal redde deg litt snart da. Nå er jeg ferdig med å ete 5 rettersen sin. Room tour av Rebecca sin sitron. Sånn, det var det. Her har vi i hvert fall allerede sortert ut. Topper og overdeler og sånt. Og så treningstøy. Og så joggesett og tøy. Og der er det som man skal si hei då til. Hjem, fordi jeg er så sulten. Siden ikke jeg har planlagt noe middag, så blir det pasta pesto. Det er det letteste, det beste og det enkleste å lage. Du har ikke sagt hei ordentlig. Hei, si! Ja. Har du hatt en fin sommerferie? Han har faktisk vært veldig mye hjemme i Rehan. Nå er det på skikkelig sommerferie, han. Nei, så er det ikke så mye mer spennende som kommer til å skje i dag, bortsett fra at jeg skal spise middag. Og så skal jeg se på Love Island, som ikke jeg fikk sett på i går. Nå har jeg bare vært på trening, hatt overkroppsøkt og cardio. Altså, beklager meg. Jeg har ikke sjanse til å filme det helvete der. Cardio. Jeg løper i 20 minutter. Si meg jævlig fornøyd med det. Lager jeg meg litt protein. Og så skal jeg spise min favoritt proteinrett. Tunfisk. I chili med mayonnaise. Der har du kattmat på boks. Nå er det allerede onsdag. Altså, jeg bare... Den uka her er liksom sånn, rett etter sommerferie, prøver å komme inn i rutiner igjen, med både trening og livet, og prøver også å lage innhold. Men det er seriøst ingenting som skjer siden jeg er ikke ute, på en måte, eller jeg er ikke med noen spesielt. Eller folk. Bare uspesielle. Neida. Men jeg vet hvertfall at jeg får 2 pakker i dag. Så ja, jeg skal få en junkyard pakke i dag, så det kommer jeg til å vise dere. Fy faen, så mye goodies der. Så jeg tenkte egentlig nå at jeg skulle dusje, sminke meg litt. Jeg vet ikke hvis jeg skal få en pakke i dag, eller hvis jeg gjør det i morgen. Nå skal jeg vaske det håret her, som er fra fredag, forrige uke. Jeg har nesten ikke vasket håret på en uke. Og så skal jeg, ja, se når de pakkene kommer egentlig. Spise rester. Jeg bare trenger å være litt alene denne uka her. Jeg bare føler at hele... jeg vet ikke. Jeg har vært så mye med mennesker i sommer at jeg må liksom bare... Because I'm an introverted person, and I'm... Yes. Men så helt seriøst, det har liksom ikke skjedd så mye å snakke om. Føler jeg bare har liksom tatt helt sånn avstand fra liksom sosiale medier nesten hele sommeren. Bortsett fra når jeg var i Ibiza. Så bare, jeg vet ikke, jeg føler meg bare så dritt om dagen. Og jeg skjønner liksom ikke hva det er for noe heller. Men jeg er ikke en sånn person som driver grav.
av man jeg var sånn der, åh nei. Jeg bare er sånn, ja men jeg vet det kommer til å gå over. Man har alltid noen sånne stygge uker, hvor man føler seg helt for jævlig. Bare alt er dritt, og det har jeg nå. Vi får egentlig bare vente og se, jeg gleder meg for jævlig mye til å ta extensions. Åh, det skal jeg gjøre 16. Det skal bli deilig. Når man har disse dårlige periodene i livet sitt, så er det bare å vente på at det går over. Hvorfor skal man legge så jævla mye i alt hele tiden? Ja, jeg føler meg dritt, ja, jeg har liksom, jeg har kjempedårlig selvtillit nå. Men jeg vet ikke kommer til å være sånn for alltid. Og jo mer jeg på en måte tenker på det, jo mer jeg fokuserer på det, jo dårligere kommer jeg til å føle meg. Så jeg er litt mer sånn der at, ja, men da bare driter jeg å se meg så mye i speil, eller da driter jeg jo å ta bilder av meg så jævla mye da. Liksom, man skal bare, eller så kanskje jeg sminker meg, føler meg litt bedre. Altså, jeg bare, så er jeg litt sånn der, hvem faen bryr seg? Liksom, slutt å bry deg så mye. Det er ingen andre som bryr seg om det greiene her, det er bare deg. Sånn, nå skal jeg hoppe i dusjen, nå skal jeg høre på musikk, og jeg skal bare shake some ass in the shower, og bare shake off this bad negative energy I have inside myself, because I don't have time, and I don't have energy, and I don't wanna do this shit, because I wanna be happy and positive. Hei. Da hadde jeg tenkt til å vise dere en, eller pakka min fra Junkyard, for den har jeg tenkt da. Eller den kom faktisk på døra, det er digg. Så jeg tenker vi bare hopper rett inn i det, og som vanlig, rabattkoden min AmalieO20 gir dere 20% avslag på alle fullprisvarer. Og den her gir dere rabatt i butikk. Jeg tenker vi starter med det som for mange kan virke litt kjedelig, men for meg er sinnssykt praktisk. Dette er en ting som jeg synes er sykt praktisk, eller som jeg ønsket meg veldig lenge, og det er Calvin Klein boksere. Og dette er en med klassisk fit, og en med, men den ene har bare svarte. Og den andre har de tre fargene som er da. Og jeg elsker boksere, for det første det er digg å gå med. For det andre, når man har på en skikkelig low-waist bukser, så er det fint å ha liksom trusekanten over. Og da er det veldig fint at det er liksom en sånn boksetrusekant, hvis dere skjønner. Så jeg har faktisk stjert en sånn her av hans Ivar fra før. Så nå er det deilig å ha sin egen. Det er bare boksere, gutteboksere. Og den her er, altså, i, eller jeg tok de her i small. Very good, very nice. Ok, jeg bestilte meg den her fra Obey, for jeg synes den var så sjukt kul. Og så, det er liksom, det er en slags singlet vest, på en måte. Men så har den knapper, og det kule 90-tallsmønstret her, og jeg bare, jeg håper at jeg får brukt den her så mye som jeg tror. Jeg bare synes den er så sjukt fet, og det bare gir meg sånne her 90s vibes, og den her med litt sånn low-waist baggy bukser. I love it, altså. Den her tok jeg også i small. Her har jeg faktisk bestilt en kjole. Den her er fra Envy. Nei, den er fra Brixton. Den er fra Brixton. Og det er en sånn her. Det er vanskelig å vise, men en sånn stroppekjole med sånne, hva skal jeg kalle det? Ikke layers, men sånne, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal si det. Den fra blå rutete er ganske sånn ok lang. Jeg synes den her liksom virket veldig sånn der ut på hytta på Nøtterøy vibes, liksom. Den her tok jeg også i small. Den er fra Envy. Og det her er, altså, det her er en sånn skjorte, en sånn cropped skjorte, hvis du ser, som er hvit. Og så har den sånn snøring som man skal snøre liksom rundt livet og sånt flere ganger. Så skal det se jævlig kult ut. Altså, det her er sånn perfekt enten sommeren eller høsten eller når som helst. Jeg føler sånne her plagg går an å bruke hele tiden, og du kan bruke til nesten hvem som helst bukse. Så jeg er utrolig stoka på den her, for å si det sånn. Nå tok jeg også i S. Sweet Skateboards har kommet ut med nye bukser. I kid you not. De er så fette, så jeg har bestilt to stykker av dem. Den første er, altså det er Big Skate-buksene. Bare at, hva heter den her? Embo. Så den er svart med sånn hvit søm. Og så har den Sweet Skateboards tekst på siden her. Og altså, den her gir meg bare liv. Den er helt ærlig. Åh, jeg elsker de buksene her. Det er mine all time favorite bukser. Jeg har på et par nå. Og fy faen, altså det er de perfekte buksene. De er liksom veldig baggy, så de sitter litt low-waist på meg, og jeg elsker det. Og jeg pleier å bruke ekstra small, men de tilsvarer nok en small medium. De er veldig oversized i størrelsen, men jeg bruker ekstra small for å, de sitter mye fetere da. Det var det ene paret. Altså, hallo! Dette er også Big Skate-buksene, bare at det her er spray, heter de her. Så de er hvite med svart spray. Og ja, du kan tenke hva du vil. Du kan tenke sånn, åh, herregud, skal du gå med det der? Og jeg kan svare, åh, herregud, ja, det skal jeg. Så jeg blir her med enten en svart eller hvit topp på festival, eller bare en svart eller hvit crewneck, eller headgenser. Altså, jeg elsker det her. Det er så kult å bare dra det litt sånn her. Jeg tok også de her i ekstra small. Altså, det gir meg liv. Sånn på ekte, altså, jeg synes det er så fett. Og det er så lenge siden jeg har liksom turt å gått med noe liksom sånn mønstrette, på en måte noe sånn der eget
av et mønster. Så neste jeg har bestilt er den her t-skjorta fra Junkers eget merke, hvor det bare står acid. Nei, jeg vet ikke hva det står, acid. Det er sånn cropped svart t-skjorte som, altså jeg bruker ikke så mye svart lenger heller, og den her passer jo perfekt til en av de buksene der, begge kanskje. Jeg tok den her i ekstra small for at den skulle sitte tight, for det her er jo en sånn crop den, så da er det viktig å ta liksom den størrelsen du bruker, tenker jeg da. Ja, jeg liker at den er svart, og så har den sånn her, og det er liksom litt 90-talls vibes på det der også. Så, jeg har også bestilt en bukse fra Carhartt, sånn her bukse. Og siden av snøring, det var ikke størrelsen min igjen. Det var enten ekstra small eller M. Og jeg ville ikke satsa på ekstra small, for da tror jeg den hadde blitt veldig kort. Så jeg tok M, og det er Lawton Pant. En grønn, kul sånn tøybukse. Card, merke bak, stikk i livet. Og den her ligner, det er liksom, det kan minne litt med sånn cargo pant på en måte, bare at det ikke er cargo pant. Og jeg elsker Card, sine bukser og jakker og alt. Altså, jeg synes de er så fete. Det er veldig sånn Dicks vibes på en måte. De her gleder jeg meg til å bruke. Altså, jeg må bare vise dere, jeg bestilte også en Carhartt snekkebukse. Altså, jeg har ikke eid den sånn på så lenge, og jeg synes det er så fett. Jeg synes alle som går med det er så fete. Nei, jeg måtte bare dra det litt tilbake. Så jeg tok den her i small. Den ser bare sånn ut foran. Med merke. Ser den sånn her ut bak. Altså, hvor fet. Og så er den sånn wide leg. Straight leg, eller hva man vil si. Vet du hva? I don't give a fuck. Det der skal tilbake på moten igjen. Vet du hva? Den her finnes også i kremhvit, eller cream. Det siste vi har nå er... Ja, altså, nå drar vi på noe vaken. Det er en ganske bold skjorte, kan man si, fra Sex Skateboards. Ja, jeg vet hva dere kan tenke sånn, hva faen skal du gå med det der? Men altså, jeg tenker sånn at det der er en sånn der statement piece som jeg bare måtte ha. Og det må få godt an å gjort om til noe kult. Det ser sånn ut bak. Altså, sånn, jeg skal jo ikke gå med den lukket igjen. Det er jo ikke planen om hvertfall, men ha den åpen med en veldig sånn plain topp under, eller et eller annet. Jeg tror det hadde blitt veldig kult. Og uansett, det er veldig gøy å ha. Hei sånn, og god mandag for meg. Nå er det mandag 15. august. Jeg, altså, det her er den siste ordentlige sommerdagen på lenge, tror jeg. Så jeg skal nyte den. Og så skal jeg senere i dag filme stories. Jeg er ikke trent i dag, fordi jeg prioriterer brunfargen min, jeg. Ja, det er i hvert fall en ny uke. Jeg beklager at jeg er veldig dårlig på YouTube nå. Jeg trenger faktisk bare litt tid. Jeg føler ikke at det er hverdagen igjen. Eller på en måte jo, men samtidig så er det så mye sånne sommergreier som skjer nå. Og så er jeg veldig sånn... Jeg fokuserer veldig mye på TikTok nå, føler jeg. Jeg lager TikToks ofte. Så hvis ikke du følger meg der, så heter jeg Amalie Olsen Gjersjø. Samme som... Eller Gjersjø da, men det er ikke... Ja, du skjønner. Jeg må ikke ø. Så hvertfall følg meg der. Da lager jeg masse greier. Og så bare tenker jeg sånn... YouTube? Sorry. Hvem er det som ser på det nå? Ja. Så jeg gidder ikke å stresse så mye med det. Jeg vil heller lage noe bra enn å lage noe dårlig. Denne uka her så skjer det så mye spennende, så jeg gleder meg så sinnssykt til å ta dere med på det. Jeg tenkte å ta dere med på stranda i dag, bare litt grann, fordi det er ikke så mye å filme at vi bare bader litt og soler oss hele dagen. Men jeg tenkte bare å ta dere med. Skal jeg i morgen ta tannbling på den andre tannen min? Eller på andre tannen min, på den andre siden av munnen. Jeg har to her, to små diamanter her i forskjellig størrelse, og så skal jeg ta butterfly-effekt. Så enten butterfly her, eller... Ja. I don't know, vi får se. Jeg bare vil glede meg. Og så på onsdag så skal jeg til Tønsberg igjen. Fordi da skal jeg sette på extensions og få langt hår igjen. Altså jeg savner personligheten min, jeg sier det hele tiden, men det skal jeg. Så det gleder jeg meg til. Og så skal jeg da, jeg blir sikkert der i 6 timer, kjenner jeg. Det er riktig, for det tar jo en evighet. Lite for kjennheten. Og så på torsdag så er det liksom siste dagen før det er findings på fredag eller da. Føler jeg at uka etter der så begynner hverdagen igjen. Det ble en brå slutt på gårdsdagen på grunn av jeg fikk så jævlig vann i øret, og nå jeg får det ikke ut. Jeg hadde vann i øret siden klokka 12 i går, snart halvt. Åh, så begynner jeg å grine. Åh, men jeg er så frustrert. Jeg har hatt vann i øret nå i 24 timer, og åh. Og jeg hører vannet hele tiden, det er det som irriterer meg, at det er svær fucking stått, så jeg har bestilt legetime, i hvert fall klokka 3. Men greia er jo det at jeg skal jo nå, om en halvtime så har jeg time hos Van Oslo for å ta bling på tennene. Og da skal jeg heldigvis ligge da, så det, da hører jeg det ikke like mye, men fy faen, nå er jeg så lei. Men nå skal jeg i hvert fall ta bling på tannene på Van Oslo. Ikke spons, betalt selv. Vi ses der, jeg orker ikke å tenke på det her akkurat nå. Hva er det vi skal gjøre, dere? Vet du hva ja. Kan jeg liksom teste de opp mot... Ja, jeg tenkte liksom de, men de er ikke veldig symmetriske, de to tannene her. Fordi at hvis du skal ha noe der, så skal vi se der.
så må jeg ta den såpass høyt opp at du får de to sånn, da. Men det går. Hvor har du den på den andre siden? Hæ? Hvor er det den første du har? Den? Den der. Har du YouTube-kanal, eller var det du? Ja. Ja. Hva skjedde her? Hva? Det røde merket? Hvem trunnet mitt? Du, det er bare stakkarskrydde da, det er helt mer greit. Da er det noe potensial til å få kvitten sin sutt opp på høysiden. Jeg er ikke ute for å få kvitten min sutt opp. Nei, åpningsen ikke. Jeg skulle si! Ja. Sånn ser det ut! Blinketjing! Åja, hva ser jeg på det på andre siden? Nå er det en butterfly der. Å, det er mye penere tenner på den siden enn den siden. Jeg synes denne siden var kult. Det er kult, ja. Tennene mine er penere på den siden. Og så nå skal jeg bare snart vente til klokka blir tre. Så kanskje jeg får tre igjen i øret mitt. Jeg sa det i går, men nå er jeg hos frisøren. Nå har vi lagt inn striper. Så skal jeg ta extensions etterpå. Og vi skal ha langt blont hår med litt spill og layers. Så skal jeg klippe luken min igjen. Det er sånn som Carlton Banks. Jeg gleder meg. Sånn dotten har fortsatt å gjøre. Jeg har fått medisiner på det, jeg tror jeg har sagt det. Hvis ikke så kan vi snakke om det etterpå, men jeg har i hvert fall fått medisiner fordi jeg har vann eller væske i mellomhøret. Så jeg har fått slimoppløsende piller og nesespray som skal hjelpe. Hvis ikke det hjelper i løpet av en uke, så skal jeg til ørelege. Spesialist. Det er tid, den sorg. Nå er det vår. Altså, wow. Tenk at jeg hadde liksom så kort hår, og nå er jeg så langt. Så hvis ikke det var tydelig nok, jeg går til Tango Frisør Foyn i Tønsberg, og frisøren min er Steinen, og hun er så flink. Og jeg har gått dit nå i, hva da, to år? Litt over to år? Tre år snart? Da er jeg litt usikker. Jeg tror jeg begynte der i 2019. Now I'm ready to get my personality back and my confidence. Ikke sant? Ikke sant? Skjønte du? Ikke sant? Skjønte du? With snakes on a plane! This is a moment.